Takk, ordstyrere. Kjære landsmøte, godt å se dere. Jeg vil begynne med å takke alle av dere som gjør en innsats for at vi skal ha et godt samarbeid mellom Senterpartiet og Senterungdommen. Det er jeg sikker på at hele Senterbevegelsen tjener på. Så en av oppgavene for Senterungdommen i det samarbeidet er å ta opp saker som bekymrer og engasjerer ungdom. Og jeg vil snakke om ungdoms psykiske helse. Undersøkelser viser at 1 av 5 elever i videregående skole sliter med sin psykiske helse. De samme tallene gjelder for studenter. Og når jeg ser på denne salen og ser på dere menneskene som sitter, så tenker jeg at 1/5 er utrolig mye. Senterungdommen har funnet et tiltak som vi mener vil hjelpe ungdom fra hele landet. Og dette er snakk om dem som skal forvalte samfunnet vi i Senterpartiet er glad i videre. Vi foreslår å innføre en skolepsykolog. Det vil si en psykolog eller noen med en tilsvarende kompetanse som skal være på skolene rundt om i landet og ha en obligatorisk samtale med elever. Det trenger ikke være mer enn en halvtime, men på denne timen så håper vi å oppnå 3 ting. For det første at ungdom som har psykiske lidelser eller som sliter med sin psykiske helse skal bli fanget opp og få hjelp til å bli frisk. For det andre, at friske ungdommer som får muligheten til å snakke om sin psykiske helse, får mindre avstand til helsepersonellet de da skal oppsøke hvis de trenger det. Og for det tredje, og kanskje det viktigste, så er det at vi skal begynne å snakke i lag. At vi skal få ned denne terskelen som er der i dag for å snakke om det vonde og om psykisk helse. For det er lett for ungdom i dag å legge ut et bilde på Instagram av en vellykket treningsøkt, av en tur ut på byen eller et godt måltid. Men det å sette seg ned med familie og venner, og snakke om selvmordstanker, og snakke om angst og om depresjon, det er så vanskelig at det burde ikke være lov. Så vi må gjøre noe, rett og slett. Og vi mener at med dette tiltaket så kommer vi langt på vei. Og vi vet at fra 2012 vi brukt 60-70 milliarder kroner på å behandle angst- og depresjonslidelser. Tenk om vi har brukt de pengene på skolepsykolog og på forebygging. Og det er jo ikke bare snakk om dagens unge. Jo raskere vi tar valget for å gjøre noe, jo mer gjør vi også for de fremtidige dagens barn. Så det her tiltaket kommer til å se og høre mer om fra oss i Senterungdommen. Og ingenting har gledet meg mer enn å kunne si at Senterpartiet står bak til dem også. Takk. Det nummer 104, Thorvald Hillestad, deretter nummer 206, Kristin Sørheim.